Dette er Fred Bolle. Han har valgt å leve et liv med en bolle i munnen. Det hele begynte da han ble stilt et vanskelig spørsmål av kjæresten sin. Fred, elsker du meg? Takket være bollen slapp han å svare. Etter dette ble det rett og slett andre boller. Fred bestemte seg for å leve med bolle i munnen for å slippe å svare på vanskelige spørsmål. Ser jeg feit ut i dette? Synes du Katrine er penere enn meg? Hvorfor er du så stille, Fred? Er det galt? Fred! Fred! En dag rant det over for kjæresten. Hun fortalte at hun var gravid før hun stormet ut av rommet. Fred hadde vært alt for opptatt med sin egen bolle og ikke lagt merke til hennes. Vikingen og åttehjulingen hadde ingenting med Freds situasjon å gjøre, men det fikk han allikevel til å tenke. Han var nødt til å enten velge det ensomme bollelivet, eller å vinne kjæresten tilbake. Jeg er stille, fordi jeg er redd for å svare feil på spørsmålene dine. Fred, ta den bolle.